sak. Farmor Julita brenner vin, det her er med. Og når det er hjortejakt, er ikke det uvanlig det. Det er akte bjønner i flæk, har han i heng. Sånn som 3, 5 og 70, og det er så bare en. 56 sikte med røypunkt og styrskøy på 300 meter, og det var vist deg tjur. Det er jo det at det nok er akkurat.